Når var denne samlingen digitalisert? Den ble vel avsluttet for en 10 års tid siden, eller noe der omkring, tror jeg. Det gikk over mange år, så akkurat årstall har jeg ikke. Det var ekstra midler fra departementet som gjorde det mulig at vi kunne sende hele samlingen til et firma her i Tromsø som digitaliserte det. Og det gikk over mange år. Så nå har dere sett det aller helligste.